Til at Abid Raja sykemeldt på Instagram da? Nei, jeg veldig lei meg for at han sykemeldt. Jeg veldig lei meg for at jeg sa noe skikkelig dumt I en opphetet situasjon som jeg har sagt unnskyld for. Kan du gjenta hva du sa? Nei, det husker jeg faktisk ikke helt ordrett. Men, hvorfor husker du ikke det? Fordi at det var en situasjon der jeg snakket ganske lenge med Henrik Asheim. Så jeg gjorde noe dumt. Jeg har sagt unnskyld. Det var leit. Det hender av og til at man jobber tett sammen og uttrykker seg på en måte man ikke skulle ha gjort. Men mener du at Abid Raja undergraver deg som partileder og partiet? Nei. Hvorfor sa du det da? Henrik Asheim I samtalen. Du sa Hva var det du sa til Henrik Asheim I samtalen? Jeg sa til Henrik Asheim I samtalen at vi hadde hatt en konflikt om en sak som var vanskelig, og så tror jeg det ble, ja, det kom feil. Har du sagt unnskyld? Ja. Har det vært en diskusjon rundt budsjettet? Ja, det er alltid diskusjoner rundt budsjettet, det alltid vanskelige saker, og det alltid vanskelige avhengig av. Men Abid gjorde en fantastisk jobb med å få det budsjettet I hand. Det fortjener en masse skryt for, og jeg var dum som lot det koke over. Men hvorfor tok du ikke kontakt med Abid Raja etterpå, når det viste seg at du hadde sagt det du sa? Dette blir beskrevet som en utskjelling, hva vil du kalle det? Nei, det var dumt sagt, og det var dumme ord å bruke, og det tårna seg opp for meg inni meg, og det skal ikke en leder gjøre. Det skal jeg klare å holde meg under. Det skjedde også på høyttaler, der flere politikere var til stede. Visste du at Raja var til stede? Jeg visste at Abid var I det rommet, det visste jeg. Visste du at det var på høyttaler? Det har ikke jeg noe behov for å gå I. Vil du sagt det du sa om du visste at Raja hørte på? Akkurat, det var en litt opphetet situasjon. Det var dumt, det skulle ikke jeg ha latt meg revi med. Så du angrer på at du sa det I det hele tatt? Ja. Takk, det et uttrykk for at du har en lengre eller større konflikt med Abid Raja? Nei, Hvordan forholdet deres nå? Det kommer det ikke akkurat opp der og da, Tinskjegrane. Det vel uttrykk for en konflikt som du har med Abid Raja? Nei, det handler om at vi hadde en sak vi var uenige om håndteringen på, og så ble jeg litt for irritert på et tidspunkt, og det skulle jeg ikke. Det mulig for deg folk som leder for ham neste leder? Men du sier vel ikke at han undergrever deg som partileder? Hvis du faktisk har flere partileder, kommer du nærmere om du gjør det. Han undergraver meg, men han gjør en fantastisk jobb for Venstre. Jeg kjempeglad for den jobben han gjør. Han fikk sammen et kjempegodt budsjett med gode løsninger, også på de tingene vi var uenige om. Så det ingen grunn til meg å ikke heie på Abid I all hans jobbing, og det skal jeg bidra med. Det mulig for deg å være sjefen hans fortsatt I Venstre? Ja, det håper jeg jo virkelig, for vi skal jobbe sammen I mange år.